Kjære Solveig, vi flagger for deg. Hipp hipp hurra! Tusen takk for sjansen du har gitt meg, og tusen takk for at du har trodd på meg. Hurra! Greetings from Latvia, from Olga Žitluchina and Tara Dance Company. Jeg ønsker deg at dansen skal lede deg fremme. Du ikke blir stoppet. Lykke! Kusselig! Mod! Sundhet! Skinner! Kjærlighet! Positivitet! I love you and miss you so much. I hope we'll dance together again. Hurra for deg som fyller ditt år, ja deg vil vi gratulere. Alle i ring omkring deg, vi står og ser når vi vil marsjere. Bukken ikke nei, en snu og spring. Danse for deg med hopp og sprett og spring. Ønsker deg i hjertet alle gode ting og si meg så.